workshop. Ladies and gentlemen, peasants of the village from the cold north, behind the mountains, and they have someone with them. The blonde-haired, very handsome guy. We're back on the Brotherhood of Wild West. Tusen takk. Skotsk? Scottish. Or Irish. En Irish. Same. Potato. Ok, vi skal rett i vitsehjørnet. Vi var jo redde for at gjesten ikke kom til å levere så bra, så derfor måtte vi putte inn noen vitser til slutt. Spalte. Her kommer dagens vitser. Hadde ikke vignett der. Ok, hvem har med vits? Alle, forhåpentligvis. Ja. Vegard begynner. Skal jeg begynne? Ja. Ok, presentere den litt ordentlig da, eller? Reis deg opp, gjør det skikkelig, lever vitsen, så snakker vi om det, og så finner vi en Dette er en helt tradisjonell og enkel og grei vits som jeg har funnet på internett. Skal vi snakke om hvor vi har funnet det? Tydeligvis. Ok, vi gjør det. Du setter på en måte standard. Hvis du begynner å vifte med denne her, så må vi også gjøre det. Da sier jeg det en gang til, Jeg fant den på internett. Ok, den går sånn som dette her. Det er den litt kristne faren som sier til sin sønn, vi kan kalle han Harry. Ok, Harry, nå må du slutte å onanere, ellers så blir du blind. Så sier Harry, pappa, jeg er her borte. Ja. Yes! Det er jo en sexvits. Ja, det er en sexvits. Spiller jo på det Gråvits. seksuelle. Det slår jo alltid an, da. At det er veldig folkelig. Det er jo veldig gøy med sex. Ja. Men det jeg synes er så fint at han er så kort og grei, da. Ja, han er veldig Ja, kjapp. det skulle dere til. Men jeg synes jo på en måte ikke, jeg synes ikke punchen lever helt opp til. Litt urealistisk. Urealistisk, ja, det er det. Ja, hele scenarioet. det hører til av de der gamle vitsene, så det der ville jo aldri skjedd. Ja. Han vet at han blir blind. Hvorfor skulle han si det? Svensken og dansken går inn i en hule, og der sitter en gris, og grisen feis og alt det Vi greiene. vet generelt veldig lite om hvordan. Jeg vil si at dramaturgien var fin, sånn, og så kom det en punch, og der fikk vi den. Sånn terningkast 4-vits. Ja, terningkast Ja, 4 vits. teoretisk var han veldig fin. Ja. Larsen? Min tur. Ja. Engelsk vits. Engelsk vits. Eller på engelsk språket. Ok. Vet du hvor han kommer fra? Mest sannsynlig fra England. The amount of knowledge. Ja? A dwarf walked into the doctor's office and asked the doctor, when can you treat me? You have to treat me now. And the doctor replied, you just have to be a little patient. Da skriver jeg på lappen min her, ordspill. Språkvits. Et engelsk ordspill. Det er et engelsk ordspill. Ja, men du får litt mer brynende på Ja, det når det er et engelsk ordspill enn et norsk. Og jeg tror at publikum på en måte liker å føle seg smarte. Liker den følelsen av at jeg vet den doble betydningen av patience og patient. Men er det, du mener at da er man skikkelig smart når man har tatt den her? Neida, men det hjelper på. Jeg synes hans vits var bedre enn din. Ok. Men det er vel kanskje litt tidlig å si noe. Agree to disagree. Skal jeg ta min? Ja. Jeg har en tyrkisk vits. Oi. Den er på norsk, men den har tyrkisk opprinnelse. Bare få ned buksene. Handler ikke den om tyrkere? Nei, men det den er, og det, på en måte en forhistorie er at man liker tyrkere og grekere. De har ofte sånn frem og tilbake mellom seg. Litt sånn svensken, dansken, nordmann. Så dette er en tyrker, altså om en tyrker. Om en tyrker. Kom igjen! Kanskje en gresk vits. Sannsynligvis en gresk vits. Nå slutter vi å henge oss opp i det. På norsk. En mann, en tyrker, skal ta livet av seg, så han går ned foran T-banestasjonen, og så stiller han seg på skinnet med et brød i hånden, og så står han der og venter på å dø, og så kommer det en fyr forbi en, så sier han, hvorfor har du et brød i hånden? Så sier han, tenk hvis toget ikke kommer, vil du at jeg skal sulte ihjel, eller? Tusen takk! Jeg likte den, men altså, det er jo det. Hva er? Bare fordi du ser litt tyrkisk ut? Nei. Ikke realistisk. Det er ikke realistisk. Du kan ikke gjøre det mot oss. Du kan ikke komme Vi har med ikke den. T-bane i Tyrkia. Nei, det er kanskje ikke det. Det er et veldig godt poeng. Men rent faglig. Ja, De har god te, Ja, Ja, bare velg. Jeg stemmer for Kalle sin.
Ja, jeg stemmer for Kalle sin, jeg også. Of course, it was the long-haired man from Bergen who won the joke Ok, competition. gratulerer. Du vant ukens vits. Tusen takk. Så. Vi har jo en ambisjon om at dette programmet her skal på en måte være aktuelt, og at folk skal henvende seg til oss, og at vi skal være... Det skal bli en buzz på sosiale medier. Facebook og Twitter og Nettby og LinkedIn og MSN og... Og det er det jo selvfølgelig at denne knakende gode piloten her, som alle får vite om. Vi tenkte i hvert fall da at ok, vi oppretter en helpdesk-spalte, Og det har vi gjort. der folk kan sende inn spørsmål, og vi skal svare så godt vi kan. Her kommer Ylvis helpdesk. Hei, og hjertelig velkommen. I dag har vi fått et brev fra en 10 år gammel gutt fra Eina. Og i brevet så står det: Jeg arvet denne seilskuta fra min avdøde bestefar. Dessverre er litt av baugpryden knekt. Kan dere hjelpe meg med å reparere den? Og det kan vi vel være behjelpelige med. Vi har fått tilsendt seilskuten. Veldig flott er den. Hvordan vil du fikse dette her? Nei, altså det som har skjedd her, det er jo at litt av baugen her, eller stavnen som vi kaller det, har knekt av, en sånn liten bit, og da skal vi da altså lime den tilbake igjen. Ja. For å lime fast denne her greien her da, så tar vi denne limtuben, ja. Bare ta av korken, ja. Så legger vi litt grann lim på det bruddstedet, på selve båten her da. Rundt omkring. Ja, og rundt omkring. Og da er det godt å ha litt støtte, sant? For man støtter seg gjerne på noe for å få det helt presist. Og så legger vi også litt lim på selve den biten som har knekt av. Ja, nettopp. Det er viktig å ha lim på begge flater, sånn at man ikke bare tar på den ene siden. Sånn. Så er det bare å sette de inntil hverandre, og holde de inntil hverandre en liten stund. Oi. Ja, Skal vi se her. du herjer litt rundt med, så får bare folk til å sitte skikkelig. Så holder du de på plass inntil hverandre. Ja. Og etter det er ofte ganske vanskelig å få helt grep på det. Ja. Og så kan du legge de fra deg. Altså, gjerne bruke det og støtte litt grann på. Sånn, og der sitter han. Var ikke verre. Der har du... Sånn. Så her ser vi viktigheten av å bruke lynlim. Allerede nå så er stavnen på båten. Takk skal du ha, Vegard. Kjempeflott. Da skal vi over til et spørsmål som veldig mange har lurt på. Det gjelder trening. Og her har vi fått et brev. Kjære Ylvis og Kalle. Jeg synes det er for dyrt å trene på helsestudio. Har dere noen tips til ting jeg kan gjøre hjemme, så jeg blir like veltrent som dere? Klart vi har det. Trening på treningsstudio er fryktelig dyrt. Det finnes langt billigere måter å trene på. Få se noen enkle øvelser. Ja, den ene øvelsen jeg tenkte jeg skulle vise i dag er en veldig basic øvelse. Siderullen. Siderullen. Ja. Men, Hvilke muskelgrupper er det den trener? spesielt setemuskelen. Setemuskelen, ja. Veldig spesielt den. Og neste går på mage. Ok. Da sitter man sånn, og så ligger man seg ned på høyre. Ja. Og så ut. Og frem og ut, ja. Flere små øvelser. Og ja da, her er det et hav å ta av. Kan du bruke andre ting enn ball? Ja. Eller må du ha ball? Du trenger ikke nødvendigvis ha ball. Nei. Vegard? Vi kan også gjøre pilates ved hjelp av en matte. Vegard skal vise en veldig... Han legger den opp etter veggen, ja. Ja, det kan man gjøre. Bare for å rulle den ut. Ja, Det skal vel ikke være for hektisk, det er vel litt den der roen. absolutt. Det er en slags meditasjonsaktig. Ja, kan ta seg en liten velfortjent pust. Og gjerne sammen med venner. Gjerne sammen med venner. Det er viktig at man også bevarer kosen og moroen med treningen, ellers blir trening veldig... Det skal være sosialt å trene. Det skal det. Kan vel være konklusjonen. Så ingen grunn til å nøle, sett i gang med pilates. Yep. Tusen takk for at dere så på. Send inn flere forslag. På gjensyn. Ja, tusen takk. Det var i grunnen det vi hadde for i dag. Det er kanskje ikke alle som har fått med seg alt som har blitt sagt og gjort, så derfor så tenkte vi at vi skulle oppsummere det, i tilfelle du har vært på do i mellomtiden og hatt en hard en, som vi sier i Bergen. Så tar jo det fort litt tid. Så vi skal oppsummere litt. Tusen hjertelig takk for oss. Har du lyd? Nei, ikke helt. Har du lyd, har du lov? Så han sa. Som han sa. Og Nei, Der. jeg tror... Og det er mulig at denne teknikken blir enda bedre på sending. Oi. Tusen takk skal dere ha. Du kan begynne. Jeg kan begynne. Ok.
det begynte med at Kåre Magnus Berg kom inn og satte seg. Og så ble han fornøyd med alle spørsmålene stilt av meg. Og så vi noen klipp der alle sammen lo. Men de fleste tenkte nok synd at de var 3, det skulle være 2. Alle sammen tenkte at det skulle være 2. Hei! Ok. Og så kom jo Marie og fortalte litt om valget. Og heldigvis så sa hun ingenting om hvordan det gikk med Dagbladsalget. Og nå er vi blitt så mye flinkere til å velge vårt parti. Så nå kan vi endelig få landet vårt på glid. Og nå kan vi endelig få landet vårt på glid. Så tusen takk for at dere kom hit på denne pilot. Og håper at du syns det var fint at det ikke bare ble rot. Oi, nå kjenner jeg at jeg faktisk må gå på do. Og før jeg går så må jeg si veldig fint sko. Og før jeg går så må jeg bare si kjempeveldig fine sko.